Leksjon 1, våroppvåkning. Har du lagt merke til hvor varmt det har blitt i det siste? Ja, det er fantastisk. Trærne begynner å spire med friske blader. Det føles som om naturen våkner etter en lang vinter. Absolutt. Blomstene blomstrer også. Alt ser så levende ut. Jeg elsker å gå i parken på denne tiden av året. Jeg også. Det er noe spesielt med frisk luft og solskinn. Det er en perfekt tid for en piknik, synes du ikke? Ja, jeg kan allerede se for meg at vi sitter under et tre og nyter god mat. Og vi kan se bladene danse i brisen. Leksjon 2, perfekt beliggenhet. Jeg fant et flott hotell som ligger i nærheten av alle attraksjonene. Det høres perfekt ut. Har du sjekket anmeldelsene? Ja, de er stort sett positive, noe som er betryggende. Det er alltid greit å vite hva andre synes før du bestiller. Nøyaktig. I tillegg er det innen gangavstand fra de viktigste severdighetene. Det vil spare oss for tid og transportkostnader. Og vi kan utforske mer uten å føle oss forhastet. Jeg elsker ideen om å spasere gjennom byen sammen. Det blir et fantastisk eventyr fylt med minner. Leksjon 3, bussbillettforespørsel. Hvor mye koster en bussbillett for en enkelt reise? Det er vanligvis rundt $2, avhengig av byen. Det er ganske rimelig. Vi kan spare penger på transport. Ja, og det gjør det lettere å reise rundt. Synes du vi bør få dagspass i stedet? Det kan være en god idé hvis vi planlegger å bruke bussen flere ganger. Ekte? Det handler om å få mest mulig ut av budsjettet vårt. Og det gir oss frihet til å utforske flere områder. Det liker jeg. La oss se nærmere på det. Leksjon 4, Business Insights. Mange bransjer har redusert sine lønnsutgifter betydelig. Ja, og det har økt fortjenesten betraktelig i Nord-Amerika. Det er fascinerende å se hvordan bedrifter tilpasser seg endringer. Absolutt. Teknologi spiller en stor rolle i disse transformasjonene. Automatisering har strømlinjeformet mange prosesser, ikke sant? Det har, noe som gjør driften mer effektiv og kostnadseffektiv. Jeg er nysgjerrig på hvordan denne trenden vil utvikle seg i fremtiden. Jeg også. Det skal bli interessant å se nyvinningene. Det er et dynamisk felt som holder oss på tærne. Leksjon 5, pakketips. Jeg forberedte et godt poeng om hva jeg skulle pakke til turen. Har du noen forslag? Jeg synes vi bør vurdere været og planlagte aktiviteter. Det gir mening. Å legge klær i lag er alltid en god idé. Ja, og ikke glem komfortable sko for å gå. Absolutt. Jeg tar også med en lett jakke i tilfelle. Flott tankegang. La oss lage en sjekkliste for å holde deg organisert. Det høres ut som en plan. Jeg vil sikre at vi ikke glemmer noe. Jeg også.
Det vil hjelpe oss å få en stressfri reise. Leksjon 6. Direkte busstilgang. Ja, det går en direktebuss som tar deg rett til parkens inngang. Det er veldig praktisk. Det sparer oss for mye bryderi. Nøyaktig. Du trenger ikke å overføre eller bekymre deg for å gå deg vill. Jeg setter pris på det, spesielt når vi er glade for å utforske. Det vil gi oss mer tid til å nyte parken når vi ankommer. Jeg gleder meg til å se alle de vakre severdighetene der. Og vi kan ta mange bilder for å huske dagen. Sikkert. Det kommer til å bli en fantastisk opplevelse. La oss sørge for at vi sjekker bussplanen på forhånd. Leksjon 7. Endre trender. Moren min sier at moter forandrer seg hele tiden. Det er sant. Den ene dagen kan noe være populært, og den neste er det glemt. Det er fascinerende hvor raskt trender kan skifte. Ja, og sosiale medier påvirker ofte disse endringene. Jeg antar at folk alltid leter etter den neste store tingen. Nøyaktig. Det holder bransjen spennende, men uforutsigbar. Tror du noen nåværende moter vil vare? Noen vil kanskje, men mange vil til slutt forsvinne. Det blir interessant å se hvilke som holder ut over tid. Leksjon 8. Hotellvalg. Jeg har funnet et passende hotell for oppholdet vårt. Å, det er flott. Hva er totalkostnaden for 5 netter? Det er $600, noe som er rimelig for området. Det høres rett ut, spesielt med tanke på beliggenheten. Ja, det er i nærheten av alle attraksjonene vi ønsker å besøke. Jeg tror det vil være verdt hver krone for enkelhets skyld. Absolutt. Det gjør planleggingen av aktivitetene våre så mye enklere. Jeg er glad vi er på samme side om dette. La oss gå videre og bestille det snart. Leksjon 9. Attraksjoner du må se. Er det noen attraksjoner vi ikke bør gå glipp av? Ja, definitivt. Museet er en topp prioritet på listen min. Jeg har hørt at den har noen utrolige utstillinger. Det gjør det. Og kunstgalleriet ved siden av er også fantastisk. Høres ut som en perfekt kombinasjon for en kulturdag. I tillegg bør vi sjekke ut de lokale parkene mens vi er der. Flott idé. Naturen gir en fin balanse til den urbane opplevelsen. Nøyaktig. Jeg vil suge inn både kunsten og naturen. Det kommer til å bli en så tilfredsstillende tur. Leksjon 10. Oppsummering. Absolutt. La oss oppsummere for å sikre at vi er på samme side. Det er en god idé. Det hjelper oss å avklare alt vi har diskutert så langt. Så vi ble enige om hovedpunktene angående prosjekttidslinjen. Ja, og vi skisserte også hovedansvaret for hvert teammedlem. Greit, og vi må ferdigstille budsjettet innen neste uke. Akkurat, og ikke glem presentasjonen vi trenger for interessentene. Godt poeng.
La oss sørge for at vi har alle nødvendige data klare. Avtalt. Det er viktig å presentere et klart bilde for dem. Hvis vi holder oss til denne planen, bør vi være i god form. Leksjon 11. Rettssystemer. En av de viktigste aspektene ved rettssystemene i USA er rettssak. Absolutt. Rettferdig prosess sikrer at alle får en rettferdig rettergang. Det er grunnleggende for å opprettholde offentlig tillit til rettssystemet. Ja, uten dem ville folk følt at rettighetene deres er i fare. Akkurat, og det beskytter enkeltpersoner mot urettmessige domfellelser. Dessuten bidrar det til å opprettholde prinsippet om likhet for loven. Rett, alle, uavhengig av status, fortjener den samme juridiske beskyttelsen. Det er en kritisk del av det som får systemet til å fungere effektivt. Å sikre rettferdighet er faktisk avgjørende for at rettferdighet skal seire. Leksjon 12. Planlegge en tur. Jeg tenker på å planlegge en tur til flere land. Det høres spennende ut. Hvilke land vurderer du? Jeg ser på Italia, Spania og kanskje Japan. Det er fantastiske valg. Hver har sin unike kultur og attraksjoner. Nøyaktig. Jeg vil oppleve historien om maten på hvert sted. Har du tenkt på den beste tiden å besøke hvert land? Ja, jeg ønsker å reise i løpet av våren for behagelig vær. Det er et smart trekk. Våren byr på vakker natur. I tillegg gir færre turister en mer fornøyelig opplevelse. Leksjon 13. Intellektuell nysgjerrighet. Praktisk talt en erstatning for intellektuell nysgjerrighet er mengden av informasjon tilgjengelig på nettet. Det er sant. Internett åpner for uendelige muligheter for læring. Det gjør det, men noen ganger kan det være overveldende med så mye innhold. Ja, filtrering gjennom informasjonen er nøkkelen til å finne nyttige ressurser. Akkurat, og det hjelper å ha et spesifikt tema i tankene. Rett, å ha et fokus gjør søket mer produktivt. Det er utrolig hvordan alle gamle tavler har blitt erstattet av digitale verktøy. Ja, teknologien har forandret måten vi får tilgang til kunnskap på. Det er en fascinerende tid å lære, det er helt sikkert. Leksjon 14. Mikrobølgeforslag. Hei, jeg trenger en ny mikrobølgeovn til kjøkkenet mitt. Noen forslag? Sikker? Leter du etter en bestemt type eller størrelse? Jeg foretrekker noe kompakt, men kraftig nok for mine behov. Det gir mening. Har du vurdert en konveksjonsmikrobølgen? Det har jeg ikke, men jeg har hørt at de lager mat jevnere. Nøyaktig. De kan være et flott tillegg til ethvert kjøkken. Hvilke merker anbefaler du? Jeg har hørt gode ting om Panasonic og Breville. Flott, jeg skal definitivt sjekke de ut. Leksjon 15. Inngangsavgift. Flott, er det inngangsbillett til parken? Ja, det er en liten avgift for voksne, men det er verdt det. Hvor mye er det? Det er vanligvis rundt $10 per person.
Det virker rimelig for en dag med moro. Absolutt, og barn kommer ofte inn gratis. Det er en bonus. Er det noen rabatter for grupper? Ja, de tilbyr gruppepriser hvis det er mer enn 10 personer. Høres ut som en perfekt turmulighet. Leksjon 16, oppholdsvarighet. Vårt maksimale opphold er 7 dager. Hvor mange netter trenger du? Jeg tror 5 netter ville være perfekt for turen min. Det høres fornuftig ut. Du vil ha nok tid til å utforske. Ja, og jeg kan alltid forlenge hvis jeg vil bli lenger. Nettopp, fleksibilitet er nøkkelen når du reiser. Jeg vil være sikker på at jeg ikke går glipp av noen attraksjoner. Det er den riktige tilnærmingen. Planlegging er avgjørende for en god opplevelse. Jeg begynner snart å se på overnattingssteder. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med det. Leksjon 17, shopping for mat. Jeg må kjøpe mat til familien min denne helgen. Det høres ut som en plan. Har du en liste klar? Ikke ennå, men jeg skal begynne å skrive ned hva vi trenger. Flott idé. Det hjelper å holde orden mens det handler. Ja, jeg pleier å få en handlekurv fra forsiden av butikken. Smart trekk. Det sparer tid når du har mye å kjøpe. Akkurat, og jeg kan lett håndtere tunge ting på den måten. I tillegg lar den deg holde styr på budsjettet ditt mens det handler. Absolutt. Jeg prøver alltid å holde meg til listen og budsjettet. Leksjon 18, dokumentasjonskrav. Vi har ingen spesifikk grense, men større beløp kan kreve ytterligere dokumentasjon. Det er viktig å vite. Klarhet bidrar til å unngå problemer senere. Ja, det er alltid bedre å være forberedt på forhånd. Nøyaktig. Å ha de riktige papirene kan spare mye bryderi. Hva slags dokumenter bør jeg forvente å levere? Vanligvis er bevis på identitet og inntekt nødvendig for større transaksjoner. Det gir mening. De må bekrefte din økonomiske stabilitet. Ja, og noen ganger ber de om referanser også. Jeg skal sørge for at jeg samler alt som trengs før jeg søker. Leksjon 19, frokostalternativer. Jeg ser etter frokostalternativer i det området. Jeg skal begynne å se på nettet etter noen gode steder å anbefale. Det ville vært flott. Jeg elsker å prøve lokale kaféer. Det er noen fantastiske steder kjent for sine brunsjmenyer. Perfekt. Jeg nyter en solid frokost for å kickstarte dagen min. Jeg også. Frisk frukt og bakverk er alltid en godbit. Ja, og en god kopp kaffe er viktig. Absolutt. Jeg finner de best rangerte stedene for oss. Takk. Jeg gleder meg til å utforske frokostscenen der. Leksjon 20, gode minner. Etter en lang dag på stranden føler jeg meg sliten og skitten, men det var verdt det. Jeg er helt enig. Vi hadde en fantastisk tid, og de minnene vil forbli med oss.
Svømming i havet var spennende, og bølgene var perfekte for å fange. Ja, og la oss ikke glemme den deilige pikniken vi hadde på kysten. At frisk frukt og de smørbrødene var akkurat det vi trengte etter svømming. Jeg elsket å se på solnedgangen mens vi spiste, det var bildeperfekt. Nå, mens vi drar hjem, kan jeg ikke la være å smile når jeg tenker på all moroa vi hadde. Jeg også. Dager som dette minner oss om de små eventyrene som gjør livet spesielt. Vi bør definitivt gjøre dette igjen snart. Det er en fin måte å slappe av på. Leksjon 21. Aktivitetsoversikt. Disse aktivitetene inkluderer ordreaking, kredittsjekk og produksjonsplanlegging, ikke sant? Nøyaktig. Hver del spiller en viktig rolle for å sikre jevn drift. Jeg føler at forståelsen av denne prosessen er avgjørende for effektiviteten vår. Definitivt. Det hjelper oss å holde styr på alt og unngå forvirring senere. I tillegg kan det være organisert spare oss for mye tid i det lange løp. Jeg kunne ikke vært mer enig. En strukturert tilnærming fører til bedre resultater. Så hva synes du er den mest utfordrende delen av denne prosessen? Jeg tror det kan være vanskelig å administrere timeplanene, spesielt i rushtiden. Det gir mening. Hvis vi kommuniserer godt, bør det lette noe av det presset. Leksjon 22. Toleranse og unnskyldninger. Det er interessant hvordan vi ofte tolererer ondskap i samfunnet, er det ikke? Absolutt. Vi ser ut til å unnskylde oss selv, spesielt når voksne gjør det samme. Det skaper en urovekkende norm der dårlig oppførsel blir oversett. Ja, og det setter et dårlig eksempel for yngre generasjoner. Jeg tror det er viktig å holde oss selv ansvarlige for våre handlinger. Definitivt. Bevissthet er det første skrittet mot å gjøre en endring. Hvordan tror du vi kan oppmuntre andre til å stå opp mot dette? Ved å fremme åpne diskusjoner om etikk og ansvar. Det høres ut som en god idé. Samtaler kan utløse forandring. Leksjon 23. Verdifulle forbindelser. Verdifulle forbindelser er viktige i vår bransje, tror du ikke? Ja, faktisk. Nettverk kan åpne så mange dører for oss. Har du tenkt på vår markedsføringsstrategi for å nå ut? Jeg har. Jeg mener vi bør fokusere på å bygge ekte relasjoner. Det er avgjørende. Folk setter pris på autentisitet mer enn noe annet. Nøyaktig. Vi bør delta på flere arrangementer for å møte potensielle partnere. Jeg er enig i at det er en fin måte å vise frem arbeidet vårt og koble seg personlig. I tillegg kan vi lære andre å dele våre erfaringer. Den slags samarbeid kan føre til fantastiske muligheter. Leksjon 24. Personlig tid. Det er vanskelig å finne tid til personlige interesser, er det ikke? Absolutt. Livet kan bli så travelt at det er vanskelig å få plass til oss selv. Hvordan klarer du å sette av tid til det du liker? Jeg pleier å sette av bestemte dager i kalenderen min bare for meg. Det høres ut som en god tilnærming, det burde jeg også prøve.
Det hjelper meg virkelig å lade opp og holde meg balansert i livet mitt. Hvilke aktiviteter liker du best i din personlige tid? Jeg elsker å lese og utforske nye steder, det holder tankene mine friske. De høres ut som perfekte måter å slappe av og berike livet ditt på. Leksjon 25, å gjøre en forskjell. Det er utrolig hvordan selv små handlinger kan gjøre en forskjell for planeten. Definitivt. Hver lille innsats teller mot en større endring. Jeg tror det er vårt ansvar å være oppmerksomme på handlingene våre. Avtalt. Hvert skritt vi tar kan inspirere andre til å gjøre det samme. Hva er noen små endringer du har gjort i ditt daglige liv? Jeg har begynt å bruke gjenbrukbare poser og redusere plastavfall. Det er fantastisk. Jeg har prøvd å spare energi hjemme. Hver innsats betyr noe, og det skaper en ringvirkning. Sammen kan vi motivere flere til å bli med i saken. Leksjon 26. Konkurransedyktig tilbud. Vi har nøye vurdert kostnadene og markedsforholdene våre, har vi ikke? Ja, og jeg tror tilbudet vårt er både konkurransedyktig og tiltalende. Hva skiller vårt forslag fra andre i markedet? Vi tilbyr eksepsjonell kvalitet og kundeservice, noe som er avgjørende. Det er et sterkt poeng. Kunder setter pris på verdien for investeringen sin. Nøyaktig. Det bør vi fremheve i våre presentasjoner. Jeg er enig, det er viktig å kommunisere våre styrker tidlig. La oss også samle et teste for å bygge troverdighet. Flott idé. Ekte opplevelser kan påvirke potensielle kunder betydelig. Leksjon 27. Sykehusopphold. Jeg vil ikke være på sykehuset over natten, heldigvis. Det er en lettelse. Så når skal du hjem? Jeg reiser hjem senere på dagen etter prosedien min. Det høres overkommelig ut. Vil foreldrene dine være der for å støtte deg? Ja, de vil sørge for at jeg er komfortabel når jeg er hjemme. Det er flott å ha familie rundt under restitusjonen. Definitivt. Deres støtte gjør prosessen mye enklere. Bare husk å ta det med ro og hvile så mye du kan. Jeg vil. Jeg setter pris på rådene, det er viktig å lytte til kroppen min. Leksjon 28. Hovedideer. Å forstå hovedideene er nøkkelen til effektiv kommunikasjon, tror du ikke? Absolutt. Det hjelper oss å formidle budskapene våre tidlig. Hva tror du er den beste måten å sikre at alle er på samme side? Jeg tror det kan være veldig nyttig å oppsummere diskusjoner. Det er et flott poeng. Det styrker forståelsen for alle involverte. Noen siste råd for å gjøre samtalene våre mer effektive? Jeg tror oppmuntrende spørsmål kan bidra til å avklare eventuell forvirring. Ja, det skaper en mer interaktiv dialog og fremmer læring. La oss ha dette i bakhodet til vårt neste møte. Leksjon 29. Hotellkomfort. Hotellet vi bor på er ganske komfortabelt, er det ikke? Ja, det er det virkelig. Jeg har gledet meg over alle fasiliteter.
Hva har vært favorittdelen av oppholdet så langt? Jeg koser meg med slappe av ved bassenget og slappe av. Det høres deilig ut. Jeg har likt frokostalternativene de tilbyr. Og frokosten er fantastisk. Det setter en flott tone for dagen. Har du prøvd frisk frukt? Det er deilig. Ja, det har jeg. Det er en fin måte å starte morgenen på en sunn tone. Jeg er glad vi valgte dette stedet. Det har vært en fantastisk opplevelse. Leksjon 30. Umiddelbar oppmerksomhet. Selvfølgelig skal jeg få noen til å se nærmere på det umiddelbart. Det er flott å høre. Det er viktig å ta tak i disse problemene så snart som mulig. Jeg vil sikre at alt er løst før det eskalerer ytterligere. Absolutt. Rettidig handling kan forhindre mange komplikasjoner langs linjen. Jeg vil holde deg oppdatert om fremgang vi gjør. Takk. Jeg setter pris på din flid med å håndtere denne saken. Det er mitt ansvar, og jeg tar det på alvor. Jeg føler meg trygg ved å vite at jeg er på toppen av det. La oss ta kontakt senere for å diskutere eventuelle funn. Leksjon 31. Karriereambisjoner. Jeg lener meg mot en karriere innen finans. Det virker lovende. Det høres spennende ut. Har du hatt noen intervjuer ennå? Ikke ennå, men jeg søker aktivt på flere stillinger. Det er en god tilnærming. Nettverk kan også være veldig nyttig. Ja, jeg planlegger å nå ut til noen kontakter i bransjen. Det er lurt å bruke forbindelsene dine, de kan gi verdifull innsikt. Jeg håper å få et intervju snart for å få foten innenfor døren. Jeg er sikker på at du vil. Bare fortsett å bygge ferdighetene og selvtilliten din. Takk for oppmuntringen. Jeg kommer definitivt til å forbli bestemt. Leksjon 32. Transporthistorie. I en lang rekke utbygginger ble det bygget en jernbane for å hjelpe til med å utføre disse mineralene. Det er fascinerende. Det må ha betydelig forbedret transporteffektivitet. Absolutt, det satte ikke bare fart på prosessen, men reduserte også kostnadene betraktelig. Det er interessant hvordan slik infrastruktur kan endre en økonomi. Ja, og det åpner muligheter for vekst i andre sektorer også. Bare tenk på jobbene som skapes som følge av denne utviklingen. Nøyaktig. Det er en ringvirkning som kommer hele samfunnet til gode. Jeg elsker å lære om hvordan historien former vår nåtid. Jeg også. Det hjelper oss å sette pris på fremskritt vi ofte tar for gitt. Leksjon 33. Kreativ resirkulering. Jeg elsker å jobbe med resirkulerte materialer som gamle blader og flaskekorker. Det er en så kreativ måte å bidra til bærekraft på. Det er det virkelig. Hver brikke kan fortelle en unik historie når den forvandles. Jeg beundrer hvordan du gjør det andre ser på som avfall til kunst. Takk. Det er tilfredsstillende å gi nytt liv til kasserte gjenstander. I tillegg øker det bevisstheten om resirkulering og dens betydning. Nøyaktig.
Det er en morsom måte å inspirere andre til å være mer miljøbevisste. Har du tenkt på å arrangere en workshop for å lære andre? Det er en fantastisk idé. Jeg vil gjerne dele prosessen min og inspirere til kreativitet. Leksjon 34. Finne en bærbar datamaskin. Hei, vet du hvor jeg kan finne en god bærbar datamaskin for jobben? Ja, jeg har sett noen gode alternativer i elektronikkbutikken i sentrum. Det høres lovende ut. Hvilke merker anbefaler du? Jeg har hatt gode erfaringer med merker som Dell og Lenovo. Jeg har hørt at de er pålitelige. Tror du jeg bør vurdere brukte? Det kan være et smart valg hvis du finner den i god stand. Jeg skal ha det i bakhodet. Jeg ønsker å sikre at den dekker arbeidsbehovene mine. Definitivt. Lag en liste over hvilke funksjoner som er viktigst for deg. Flott idé. Jeg skal gjøre litt research før jeg tar en avgjørelse. Leksjon 35. Turplanlegging. Hei, jeg planlegger en tur til London og trenger litt hjelp med å bestille hotellrom. Det høres spennende ut. Hva slags hotell ser du etter? Ideelt sett vil jeg ha noe sentralt, nær hovedattraksjonene. Det er et smart valg. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Nøyaktig. Jeg ønsker å maksimere tiden min på å utforske byen. Har du satt et budsjett for overnattingen din? Ja, jeg sikter på noe mellomtone som gir god verdi. Det er mange alternativer i den kategorien. Jeg kan hjelpe deg med forskning. Det setter jeg pris på. Takk for din veiledning. Leksjon 36. Planetarisk bevegelse. Matematisk forstår vi hvordan planetene ville dreie rundt solen. Det er utrolig hvordan vitenskapen kan forklare så komplekse bevegelser. Ja, spesielt med tanke på at alle vet at jorden går i bane rundt solen. Jeg synes det er fascinerende hvordan tyngdekraften spiller en så avgjørende rolle. Nøyaktig. Det holder alltid balanse i vårt solsystem. Og beregningene som er involvert for å forutsi deres veier er utrolige. Det er de virkelig. Det viser viktigheten av matematikk i astronomi. Jeg elsker å lære om hvordan universet fungerer. Det er oppsiktsvekkende. Jeg også. Det minner oss om vår plass i det enorme kosmos. Leksjon 37. Dyrepleie. Kjæledyr holder oss alltid på tærne, gjør de ikke? Absolutt. De gir så mye glede, men også litt kaos. Det er sant. Til tross for problemene de noen ganger forårsaker, vil jeg ikke bytte dem for noe. Nøyaktig. Deres lekne natur gjør at hver dag føles spesiell. Og de har en unik måte å trøste oss på når vi er nede. Ja, det er som om de vet når vi trenger deres støtte mest. Hva er ditt favorittøyeblikk med kjæledyret ditt? Jeg elsker når hun min hilser på meg i døren med spenning hver gang. Det er en så hjertevarmende opplevelse. Kjæledyr vet virkelig hvordan de skal lyse opp dagene våre.